God morgen! Nå er det dagen etter, og vi skal starte å klippe opp mønstret når vi går. Det er så great fordi at den har holdt formen. This way of doing shit is great. Anbefaler den hvis dere skal lage mønstret. Det er noe herk fordi at du klarer ikke å gjøre det alene, og det er klamt AF. Men det funker veldig bra, for du får det akkurat etter kroppen din. Så, that's great. Ja, men kom med begge to. Vi har kjøpt et mønster online. Og da prøver vi å finne ut hva som skal teipe sammen. Fordi vi må jo da teipe sammen dette mønstret. For det er bare streker. And this is taking a while, for det er ikke nummerert. Det går ikke etter liksom faktisk side om side, men liksom det er litt skrått her og der, og bare, Er det gøy, Therese? Så Therese skal da være Todoroken vår, da. It's gonna be great. It's gonna be great. Ja! Og så sitter Caroline med bakhuviggen. Veldig konsentrert, som dere ser. Og da vil Vito stand. Hei, Vito! Plop, plop. Vito har tråkket på mønstret. Vito må klippe klørene. Trygve, må ikke du begynne å tråkke på det da? Trygve, gå og legg deg. Goddammit. Sånn, ja, flink ut. Ja, jeg husker du kommer for kos, ja. Ja, det er jo klart. Å, du er fin. Du er veldig fin. Å, du er så lue. Du, altså. Det er to nydelige gutter, altså. Å, ja, du legger deg oppå foten min, ja. For du vil ikke ha oppmerksomhet. Og du driver og sleiker hånda mi. Da har vi klippet ut. Så fin du er. I dag så har jeg begynt å tråkle sammen denne her treningsdrakta. Og jeg har rett og slett valgt å begynne å tråkle for hånd, fordi at det er såpass mange sånne kanter og hjørner. Så da er jeg bare litt sånn, det er så lett å fucke opp på symaskinen, og det var så tungvint å skulle begynne å ta opp det, så da bare tar jeg det sånn, tråkler veldig raskt for hånden først, og så syr jeg det i maskinen etterpå. Så tar litt tid, men jeg tror sånn på lang sikt at det er lettest. Yes. Trygve er veldig excited. Ja, det er så spennende! Oh, det er så spennende! Skal du også ha på deg din tid? I think not. I think if I not. Wow! Way! Ok. Det var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 par med linser! Yeah! Det var masse hunder her. Å, masse hundre. So cute! Cute er kanskje ikke riktig for deg, men... You know. Så her har vi da røde linser. Fantastisk lys der på prøven. Ja.
Deilig. Litt weird. Ja. Works i nødstilfeller. Yes. Det har gått noen dager siden jeg sist jobbet på egentlig noe kostyme at all. Men jeg tenkte at jeg skulle fortsette litt nå. Jeg startet å jobbe med cosplay for første gang ganske lenge nå. Etter noen dager, men bare, nei, jeg har ikke klart å gjøre en dritt. Det første jeg gjør er feil! Fordi her skal jeg lage liksom innematen til fôr, holdt jeg på å si. I armen da. Og da skal det jo være liksom en hel del, men det mønstret jeg har er jo sånn her, for det skal være rødt og så hvitt. Så jeg begynte jo å klippe opp for å få det røde og hvite inni. Men jeg skal jo ikke det når det skal være inni! Dennis!